Nattasang til Hege Storhaug. Og en lang. Det skulle vært en del av min natur. Om noen holdt meg under vann, ville jeg holdt pusten. Eller om noen satte meg i bur, ville jeg i det minste sett etter om bolten var rusten. Det skulle vært en del av meg som mann. En del av mine urtidsgener. At om noen synker, får man gjøre hva man kan. Uansett hva andre mener. Det burde vært en del av vår natur. Så var man undret som instinktene forsvant. Her kommer folk rett opp fra dypet, og vi snakker om retur og kjøpslår om hva vi får igjen som pant. Er du medmenneskelig her, er du rett ut ussel. Og det vil sås tvil om din forstand. Her hvor et rop om hjelp har blitt en trussel. Når sannheten er løgn og løgn sann. Og jeg trodde det var en del av min kjemi. Å kjenne brorskap med mitt folk. Men det kjennes som man har gått seg vill. Her snakker folk med ryggen til og mot. Min egen kiler det en dolk. Her har vi for lengst vendt ryggen til mot presten. Og vi har ryggen rak imot vår gamle Gud. Vårt lille land i nord med ryggen rak mot FN og resten av moder jord og alle hennes regler og bud. For vi er vant til å vise at vi duger. Og verden gjør det bra på egen hånd. Den der ute hvor alt og alle bare ljuger. Når de maser om at de trenger en hånd. For vi har hender vi for å holde om hverandre. Når vår frykt for verden blir for stor. Når den legger ut på røvertokt med planer om å vandre hit og ta vår frihet fra oss her vi bor. For vi vil leve i vår egen lille frihet. Og sutte på vår egen lille klut. Og ja, vi elsker også vårt lille land, og vi tar vel imot en vandringsmann, bare ryggen hans er sånn passe lut. For det er jo så vrient å se om folk er mennesker. Blant alle dem som står og banker på. Det er i alle fall på tide at vi rensker alle store stygge ulver fra de små. Og det gjør jo vi fort og mer enn gjerne. Der har vi god erfaring ifra og føre. For hele grunnen til at vi er fri er vårt sosialdemokrati. Og vi gjør blant faen i om en og annen taper døre. Man må vel kunne tenke på seg selv en gang imellom. Og ta vare på sitt eget ve og vel. I et land fritt for rasister og kjemisk rent for egoister. Her har vårt lille land fått troen på seg selv. Og det skulle vært så gøy å sett om du var kresen. Det skulle vært en svir å sett om du ble sur. Jeg skulle funnet på noe faenskap og plukket deg ved nesen som om du var minister for kultur. Men du er altså slett ingen minister. Selv om jeg tror du later som. Du roper varsko her om alt jeg har og er og alt jeg mister om jeg strekker ut en hånd når hun roper kom. For han er så farlig, min venn må vite. Han er så skummel at det er umulig å forstå. Han har med ungene og kona si og Gud vet hva og Gud vet hvordan vi kan vite hva de pønsker på. Så om du kan svare meg på en ting, kjære Hege. Du som er så gammel og vis. Du som vet alt som går over min forstand. Og som tolker Kjell Arnulf Øverland som om han var din egen pattegris. Er du helt sikker på det var din frykt han skrev om? Er du helt sikker på han tenkte som deg selv? Jeg skulle likt å hørt ditt svar. Hva tror du egentlig det var vi ikke måtte tåle fullt så inderlig vel? Hva var det der han så som var så galt? Du vet det godt, og du kan si det til meg. At det Arnulf Øverland skrev om, det han fryktet mest av alt, var nettopp folk som var så redde som deg.
Så kjære lille søte snille Hege, hvor ille kan det bli? Her sitter vi og hakker tenner når du sier at Europa brenner og vår tid er med andre ord forbi. Et sitat fra 1937, fra et Europa under press. Spørsmålet nå er altså, hvem skal vi høre på, Arnulf Øverland eller deg og HRS? Du må ikke sove, skrev poeten fra en verden på vei mot sitt skafott. Så her er en nattasang fra meg til deg og hele evigheten, med håp om at vi en vakker natt kan legge oss i alt vi har etterlatt. Åh,